Dæven. Der tok jeg stangen. Satt helt bakerst på tunga i gjellekanten der. Så det ble så mye kål og så mye jobb, så den fisken tror jeg kanskje ikke hadde greit seg. Og ellers spiste jeg en god middag. Den der er ikke stor. Men, det er jo laks. Ja, dagens første. Deilig. På fisk på brekket her er ingen selvfølge at det kommer til å gå bra, for å si det sånn. Så her er det om å holde den ute her. Her er det mye stein. Oi, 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 oi. Det er akkurat noe storfisk, men ta det vi får. Skal liksom prøve akkurat å håve ned et sånt dragsug her også. Oi, ja. Nei, vi gjør som i gamle dager. Vi drar den rett inn. Hvis han vil det. Ja, sånn gjør man det.
Det er så mørkt vann at jeg ser ingenting ut.